Tare er kanskje ikke noe du er vant til å ha på tallerkenen. Her i Norge har vi faktisk lang tradisjon for å høste og spise marine alger som tang og tare. Vikingene spiste en type som heter søl, og vi har brukt tang og tare i både mat, dyrefôr og jordforbedring siden middelalderen. Tare, altså dette, har mange bruksområder og kan dyrkes utrolig bærekraftig og miljøvennlig. Taredyrking har altså enormt potensial, og er noe vi akkurat har begynt med. Det å dyrke tare begynner ut i havet, hvor en høster morplanten. Fra morplanten får en setteplanter som festes på et tau. Så blir de satt i sjøen når de er store nok. Her ute, på vekstfeltet langs kysten vår, gror taren nå helt av seg selv. Den tar opp næringssalter som fosfor og nitrogen, som finnes naturlig i sjøen, og med CO2 og sollys ved hjelp av fotosyntese omsetter den dette til oksygen og biomasse. Ingenting blir tilsatt, og taren får gro i fred til den høstes noen måneder senere. Via for eksempel fermentering eller tørking stabiliseres taren, slik at den kan bli til mat til oss, fôr til dyr, eller alt for krydder til nye typer bioplast. Vi trenger mer miljøvennlige kilder til mat fremover. Og en av måtene å definere hvor miljøvennlig maten er på, er hvor maten er i næringskjeden. Hvilket trofisk nivå har den? Maten vi spiser er ofte mot toppen. Fisk som spiser annen fisk, for eksempel. Men lavtrofiske arter inneholder de samme viktige næringsstoffene som vi får i oss når vi spiser annen sjømat. Når vi spiser mer for de lavere nivåene på næringskjeden, trengs det mindre energi for å produsere maten, og fiskebestandene i de høyere trofiske nivåene belastes mindre. Vi burde altså spise mer lavtrofisk mat. Og helt nederst på pyramiden, på laveste trofisk nivå, finner vi taren. Tare trengs ikke fôres eller gjødsles, og i motsetning til planter på land trenger de heller ikke å vattnes. Så her får en mat som vokser av seg selv i havet og bidrar positivt til klimaet gjennom fotosyntese. Og hav, da har vi mye av i Norge. Vi har en av verdens lengste kystlinjer, med hele 90 000 kvadratkilometer med havareal innenfor grunnlinjen. Dette er sjøområdet for potensiell matproduksjon på størrelse med jordbruksarealet til hele Norge, Sverige, Finland og Danmark til sammen. Dyrkinga vil skape arbeidsplasser, og siden plantene vokser i havet, krever det veldig lite landareal for å realisere taredyrking. Taredyrking er altså en regenerativ, grønn, lavtrofisk industri med enormt potensial i Norge.